Velkommen til STAMIs webinar om vold og trusler I skolen. Jeg heter Elisabeth Gofeng og prosjektleder for en bra dag på jobb her ved STAMI. I dette webinaret så vil vi presentere hva forskningen sier om vold og trusler I grunnskolen. Og vi vil tilby et konkret verktøy for å forebygge belastende situasjoner I arbeidsmiljøet I skolen. Vi vet at det mange lærere som opptatt med undervisning akkurat nå, så dette webinaret vil også bli tilgjengelig I opptak på STAMIs nettsider senere I dag. Nå skal først Eirik Degerud, som forsker her ved STAMI, gi oss en oversikt over hva vi vet om vold og trusler gjennom forskning. Og etterpå skal jeg snakke om en bra dag på jobb, og hvordan ledere og ansatte kan bruke verktøyet I skolen. Så nå gir vi ordet til Eirik Degerud. Hei, ansatte I skole og barnehage. Jeg har utvidet litt grann. Det står vold og trusler innen undervisningen, men jeg vil komme litt grann inn på forekomsten av vold og trusler innen barnehage også, fordi det litt sånn overlapp mellom skole og barnehage I våre yrkes- og næringsgrupper. Men når ansatte I skole og barnehage blir spurt om de opplever at jobben ensformig eller repetitiv, da svarer de et rungende nei. Det å jobbe med barn og ungdom, det fremstår som noe av det minst monotone og kjedelige som det går an å gjøre. Og hvis vi snur litt på det og blar litt I den synonymordboka og finner antonym, så kan vi kanskje si at det å jobbe med barn og ungdom innen skole og barnehage det morsomste som Men det klart at hvis jobben ikke ensformig, så betyr det at den også veldig variert. Og det klart at med varierte arbeidsoppgaver, så det også mye å mestre, og det betyr også at jobben kan sette høye krav. Grunnskolelærere som eksempel, de har litt lengre ferie enn mange av oss andre, men når de på jobb, så har de også mye å gjøre på litt kortere tid, og mange rapporterer at de må bruke helger og kvelder til å for eksempel rette prøver, eller å holde kontakten med elever eller bekymrede foresatte, enten at de selv har ting de skal gjøre, eller at de blir kontaktet. Og det klart at hvis man tegner grensa mellom jobb og privatliv med kritt, så det også lett å viske den litt ut da. Det å jobbe med barn og ungdom, det innebærer også krav til å måtte takle egne følelser, og ikke minst takle barna og ungdommenes følelser. Og I dag skal vi snakke litt om den delen av jobben som kanskje dessverre kommer litt sånn delvis I forlengelsen av det å jobbe med andre menneskers følelser. Fordi da kan også ubehagelige og vanskelige konflikter fort oppstå. Og det noe som blant annet lærere I grunnskolen forteller om, og det at det en del konflikter. Når det kommer til barn og ungdom, så det klart at de ikke fullt utviklet helt sånn kognitivt, og heller ikke helt eksperter på å regulere følelsene sine. De har mye frustrasjon, og det som at når barn frustrerte, så kan det på en måte, og ungdom frustrerte, så kan det hører til at de slår eller biter eller sparker eller kaster ting eller truer. Vold kan I aller første rekke medføre fysiske skader. Og det klart at vold kan medføre alvorlige skader. Og I aller verste fall føre til dødsfall.
På den andre siden, når man oppsummerer internasjonal forskning, og også ser litt på forskning som er blitt gjort i den norske yrkesbefolkningen, så konkluderes det med at det er en sammenheng mellom det å bli utsatt for vold og trusler, og risikoen for å utvikle psykiske plager og sykdom, for eksempel posttraumatisk stress. Og det er klart at psykiske plager og fysiske skader på grunn av vold, det er igjen årsaker til at folk må holde seg borte fra jobben. Det kan føre til at folk bytter jobb, at de ikke føler seg trygge på arbeidsplassen, og i aller verste konsekvens at man forsvinner helt ut fra arbeidslivet. Når vi snakker om arbeidsmiljø, så snakker vi ofte om at det som gir en høy belastning over tid, det kan påvirke helsa, men det er klart at vold og trusler det kan være av en så alvorlig karakter, enten at det er det, eller altså man opplever det, at det på en måte et enkelttilfelle også kan være tilstrekkelig til at det skader helsa vår. Ok. Før jeg kommer med litt tall, så må jeg si litt hvor tallene kommer fra også. De nasjonale tallene om vold og trusler, de er basert på denne store undersøkelsen her, altså levekårsundersøkelsen om arbeidsmiljø, og den gjennomføres hvert tredje år. Den er landsrepresentativ, og det er 20 000 personer som kontaktes, rundt 11 000 som svarer, og så er det 8 000-9 000 som er i arbeid, og som i denne undersøkelsen da svarer på spørsmål om vold og trusler. Det er klart at når vi skal lage statistikk, så må vi da basere oss på de 8-9 000, og det er ikke alle der da som jobber innenfor undervisning, eller skole og barnehage. Så på en måte det påvirker jo hva vi kan si noe om, og hva vi kan lage statistikk om. Ok, så hvilke spørsmål får personene som er med i denne undersøkelsen om vold og trusler? De får spørsmålet, har de i løpet av de siste 12 månedene blitt utsatt for vold på arbeidsplassen som førte til synlige merker på kroppen eller kroppsskader? Har de i løpet av det siste året blitt utsatt for vold på arbeidsplassen som ikke førte til synlige merker eller kroppsskader? Eller har du blitt utsatt det siste året for en trussel på arbeidsplassen som var så alvorlig at du ble redd? Og da er det sånn at disse tre spørsmålene som dere så nå, det er de vi i hovedsak gir statistikk på. Men så er det også sånn at de som svarer ja på enten spørsmålet om de har blitt utsatt for trussel eller vold, de får noen oppfølgingsspørsmål som vi ikke gir ut statistikk på. Og det går på hvem som utførte volden eller trusselen. Og da har vi at det kan være en overordnet, altså en leder, en kollega, eller en tredjepart. Og som sagt, vi gir ikke ut den statistikken fordi det blir veldig tynt. Det blir veldig mye sensur. Men sånn for undervisningssektoren og barnehage og skole og sånn totalt sett, så er det i hovedsak en tredjepart som er utøveren av volden, eller utøveren av en trussel. Men det er klart, antageligvis så er det stort sett elevene på egen skole, men det er klart det kan også være elever på andre skoler. Det kan også være tilfeller av det. Og når det gjelder spørsmålet om en trussel, så kommer den i en sånn bolk sammen med spørsmålet om vold, så antageligvis så knytter mange gjerne spørsmål om trussel til at man har fått en trussel om at noen skal skade deg. Men det er klart at i teorien, så kan, hvis man bare ser på spørsmål i seg selv, så kan man på en måte ha blitt utsatt for en trussel som ikke handler om vold, men type sånn, hvis ikke du gjør sånn og sånn, så skal jeg melde deg inn, eller da mister du jobben, eller noe sånt. Da. Bare sånn at man har det i mente. Men som sagt, det henger antageligvis sammen med at folk svarer på trusler som går på vold, siden spørsmålene kommer samlet i en bolk. Litt teknisk der, men det er verdt å nevne. Ok, jeg kommer til å vise dere dette, men jeg ønsker også at dere i ettertid skal kunne gå inn og finne fram til tall på vold og trusler selv.
Og det klart at kanskje dere på jakt etter noe annet senere, noen andre spørsmål om arbeidsmiljø. Da det greit å vite hvor dere selv kan finne fram til dette. Og da det enkleste, altså vi har en faktabok, men jeg vil si at nettsidene våre det beste der. Og da det noastami.no som dere kan gå inn på. NOA, det står for Nasjonal overvåkning av arbeidsmiljø og helse, og det da den avdelingen jeg jobber på her på STAMI. Og det vi som på en måte har hovedansvaret for å følge med på arbeidsmiljø og samle inn data, og så lage statistikk på det og formidle det ut. Og dersom du klikker deg inn videre på nettsidene våre og inn på vold og trusler, så ser det da sånn ut. Her har du en figur hvor du blir stilt overfor noen valg. Og det første du må velge om du ønsker hva du ønsker statistikk på. Og her ser dere at det de tre spørsmålene som vi gikk gjennom. I tillegg så kan du velge å få statistikk på hver og en av de tingene. Men det klart at vold med synlige merker, heldigvis kanskje, så ikke det noe som forekommer kjempeofte, men ofte nok. Det klart at det påvirker for hvor mange yrkes- og næringsgrupper du kan få den statistikken på, men jeg kan da nevne at siden undervisning en såpass stor gruppe, så får man statistikk på det også her. Men vold og trusler har vi også samlet til en kategori, og det det som vises her på den siden her nå. Og da det på en måte om du har vært utsatt for vold med merker, eller og vold med synlige merker, uten merker, eller trusler. Da. Og da ser dere at det 7,1% av alle sysselsatte som har vært utsatt for det, og det vises også med denne røde gjennomsnittstreken gjennom figuren. Ok, og så for hvem da? For hvem ønsker dere å se statistikken? Og da har du det som heter næring her. Det en ganske grov inndeling, og da har vi undervisning som helhet her. Og det klart at undervisning som helhet, det inkluderer både de som administrativt ansatte og pedagogisk ansatte innenfor undervisning fra barneskole og helt opp til høyskole. Så det klart at det ganske grovt. Men som dere ser her, så forekomsten av vold og trusler på 16%, altså over dobbelt så høyt som gjennomsnittet. Så allerede her ser vi at dette her en arbeidsmiljøutfordring innenfor undervisningssektoren. Så nevnte jeg dette med barnehage, så her har vi barnehage / SFO. Jeg tenker at her har de to gruppene, næringene slått sammen, og det derfor jeg også ønsker å si litt om å dra inn litt statistikk om barnehage her. Der ser du at også her det høyere enn snittet, altså 11%. Det man ønsker kanskje info som litt mer sånn spesifikt, og da har vi yrkesindelingen da. Så jeg skal vise dere hvilke yrker vi har statistikk på. Da har vi grunnskolelærer, og det vil da si lærere på barne- og ungdomsskolen, altså fra 1. til 10. trinn. Mange, eller en del, ønsker jo gjerne at vi skal ha mer, hva med statistikk på bare de som på 1. til 4. trinn for eksempel. Og dessverre så det sånn at når man skal sette sammen sånne yrkesgrupper, så det ikke alltid mulig å få alt det man ønsker. Sånn det. Men vi prøver å få det til så godt man kan. Men det flere avveininger man skal ta. Og så har vi en yrkesgruppe som heter lektorpedagog. Jeg klar over at, eller jeg har fått innspill at pedagog kanskje blir litt misvisende, for en grunnskolelærer også pedagog. Grunnen til det at denne yrkesgruppen består av lærere på videregående, høyskole, yrkesfaglærere, også da spesiallærere eller spesialpedagoger da, og derfor den pedagog har sneket seg inn. Mange ønsker da gjerne å skille ut lærere på VGS, men det har vi dessverre heller ikke muligheten til sånn som det nå. Og så har vi da denne gruppen med barnehagelærere, men det klart at barnehagelærere, mange av de jobber jo også innenfor skolen, ikke sant? Og det var jo også en intensjon en gang i tiden om at det også skulle være, første klasse skulle være da mer som førskole. Så de har også med her som en egen yrkesgruppe. Og så har vi også da assistentene som da inkluderer de som assistenter i barnehage, på SFO og i skole. Ok, da kan vi se på statistikken. Så her ser vi da forekomsten av vold som har ført til synlige merker eller kroppsskade. Og
Det da sånn at en av ti grunnskolelærere har i løpet av det siste året blitt utsatt for vold som førte til et synlig merke eller en kroppsskade. For assistentene så forekomsten 7%, og for barnehagelærere så det 4%. Så godt veldig høyt over snittet, og som dere ser, siden vold med synlige merker har en litt lav forekomst, så det ikke så mange yrkesgrupper vi kan gi denne informasjonen på grunn av sensur, men her forekommer det da så ofte, og gruppen så store at vi kan gi statistikk på det. Når det kommer til lektorpedagog, så da forekomsten på 1,2%. Når det kommer til vold uten synlige merker, så det faktisk så det sånn at 1 av 5 grunnskolelærere har opplevd det i løpet av det siste året. For assistentene så det 1 av 10 assistenter. For barnehagelærerne så det 5% som har opplevd det siste året. Og for lektorpedagog, yrkesgruppen, så det da 4,5%. Og som dere ser så det klart at forekomsten av vold som ikke fører til synlige merker høyere enn forekomsten av vold som fører til synlige merker. Det var 2 av 3 spørsmål, og så var det da det siste spørsmålene som da går på trusler, eller som definert her mer som alvorlige trusler. Og da minner jeg om spørsmålsformuleringen her. Det da snakk om, har du blitt utsatt for trusler som var så alvorlige at du ble redd? Og det klart at det noe man må huske på, fordi det jo her i mange tilfeller snakk om barn. Så den forekomsten som rapporteres her, den på en måte, trusselen da av en sånn karakter at det oppleves som skremmende. Og det viktig, en viktig presisering. Blant grunnskolelærere så det 5% som oppgir at de siste årene har blitt utsatt for en alvorlig trussel. Blant assistentene det 4%, litt over snittet. For lektorpedagog så det 2%. Og da her har barnehagelærerne, de en stor gruppe, og de oppgir da i liten grad at de opplever trusler i hverdagen sin, og det kan jo da tenke seg at det kanskje fordi de denne yrkesgruppen stort sett jobber med de aller yngste barna. Ok. Så hvis vi skal oppsummere da statistikken, så det sånn at ansatte innenfor undervisning i høy grad utsatt for vold og trusler på jobben. Forekomsten den høyest i grunnskolen, altså her definert som 1. til 10. klasse, og vi har ikke muligheten til å si at den med våre data, si at det høyere på ungdomsskolen eller høyere på barneskolen, det kan vi ikke si her. Men det virker som den noe høyere enn på VGS. Men vi ikke helt sikre på akkurat hva som forekomsten innenfor VGS, fordi det slått sammen med høyskoler da, hvor det studenter, og det klart at studenter og elever, der det nok en liten forskjell da. I barnehage så virker det som det på en måte vold som eller fysisk utagering som det de ansatte rapporterer om da. Helt til slutt, veldig kort om forebygging. Det arbeidsgivers ansvar å sørge for at vold og trusler forebygges. I korte trekk så handler forebygging om å forebygge at hendelsene skjer, så gjennom kartlegging og risiko. Da må man forebygge så godt det mulig. Og så handler det i andre rekke om å ha rutiner for å håndtere hendelsene når det skjer. Og det handler jo først og fremst om å ta vare på de som blir utsatt for vold, håndtere situasjonen og også ta vare på de som utøver volden. Jeg skal ikke si så mye mer om det, fordi det klart at når det kommer til forebygging, så det noe som arbeidstilsynet, og jeg vil anbefale dere å gå inn på arbeidstilsynets nettside for å se mer om på en måte alle de konkrete tingene der. Men det som det står der at i dette arbeidet så det viktig å involvere hele virksomheten, fordi der det mye verdifull kompetanse, og det kan bidra til at forebyggingen blir best mulig. Og det noe som Elisabeth nå kommer til å komme litt inn på når hun skal snakke om en bra dag på jobben. En bra dag på jobb, det et verktøy som skal kunne gjøre det enklere
å jobbe med arbeidsmiljø i egen virksomhet. Bakgrunnen det den nasjonale IA-avtalen som nå gyldig, eller som nå gjelder frem til 2024, og hvor ett av innsatsområdene det kunnskapsbaserte forebyggende arbeidsmiljøarbeidet. Og det her verktøyet En bra dag kommer inn. Arbeid i seg selv, det helsebringende. Det er mange positive effekter ved det å være i arbeid. Det gir sosial tilhørighet, det gir mening. Og det selvfølgelig så gir det også en innkomst. Men arbeid, det gir helse bare hvis du har et godt arbeidsmiljø. Og vi vet at det mange eksponeringer eller ting man utsatt for i arbeidslivet som kan påvirke helsa. Blant annet så finnes det både kjemiske og biologiske eksponeringer. Det finnes fysiske og mer ergonomiske eksponeringer. Men det finnes også ganske mange psykosociale og organisatoriske faktorer som påvirker arbeidsmiljøet. Og det her vi har rettet hovedfokuset. I Norge så har vi et veldig godt arbeidsmiljø. Faktisk så vi på toppen på verdensbasis. 9 av 10 lærere de oppgir at de trives svært godt i jobben sin, og de engasjerte og motiverte. Men likevel så finnes det utfordringer også i deres arbeidsmiljø. Og 28% av alle lærere oppgir at fraværet de har, det legemeldte fraværet de har, det skyldes helt eller delvis forhold ved jobben. Og hva da arbeidsmiljø? Spør du folk hva arbeidsmiljø så får du veldig mange forskjellige svar. Dette et eksempel fra sykehus. Jeg vet at det kunne vært overført til veldig mange andre arbeidsplasser. Her det elendige arbeidsforhold, og hvis ikke det hadde vært for det gode arbeidsmiljøet, ja, så hadde jeg sluttet for lenge siden. Arbeidsmiljø, det handler om arbeidet. Det er knyttet til hvordan du planlegger, hvordan du organiserer og hvordan du gjennomfører selve arbeidet. Arbeidsmiljø jo da forskjellig fra arbeidsplass til arbeidsplass. Det gir seg selv, og det krever jo derfor helt ulike tilnærminger. Arbeidsmiljø påvirker jo også da arbeidstakernes helse, det påvirker jobbengasjementet, og det påvirker resultatene i virksomheten. Og dette en definisjon på arbeidsmiljø som partene i arbeidslivet blitt enige om. Men hva skal til da for at arbeidsmiljøtiltak skal virke? I og med at arbeidsmiljø forskjellig fra arbeidsplass til arbeidsplass, det klart at det viktig å iverksette de tiltakene som basert på de behovene som finnes akkurat hos dere. Det også viktig at vi gjennomfører de tiltakene som basert på forskning. Hva viser forskning positivt for arbeidsmiljøet? Hvilke tiltak vet vi fra forskning virker? Og så det noe sånn at arbeidsmiljø ingen quick fix. Det noe man må jobbe med systematisk over tid. Og i undervisningssektoren så finnes det flere utfordringer. Og disse finnes, og de kan ikke fjernes helt, men man kan redusere de negative konsekvensene av disse utfordringene. I skolen det i jobben i seg selv innebærer høye emosjonelle krav. Man nødt til å forholde seg til barns følelser, og hos små barn så ligger gjerne følelsene på utsiden, og det kan få ganske voldsomme uttrykk. Og man nødt til å skjule sine egne følelser for å kunne opptrå profesjonelt og møte det enkelte barnet på en god måte. Det å ha høye krav i seg selv jo ikke noe negativt, men dersom kravene blir så høye at du ikke
ikke har tilstrekkelige ressurser til å møte dem, så kan det være slitsomt. Og hvis det blir en ubalanse mellom de følelsene man selv har og de man møter hos barna over tid, så kan det være en belastning. Lærere har også vært utsatt for, og er utsatt for, endringer og stadig ny teknologi. Det har vært en utfordring, spesielt i den perioden vi har vært igjennom med pandemi, hvor veldig mye av undervisningen skulle foregå på nett. Men det å gjennomgå store endringer, det er definitivt en utfordring. Det kan være veldig bra og veldig nyttig, men man må ikke glemme den siden som krever at man har tid til å gjennomføre, at vi får tilstrekkelig kompetanse for at det skal kunne fungere. Balansen mellom jobb og privatliv er kjent som en utfordring blant lærere. Man blir kontaktet utenom arbeidstid. Man har mye arbeid som skal gjennomføres på kveldstid, som forberedelser til undervisning, retting. Så når grensen er litt uklar i utgangspunktet, så kan den være vanskelig å opprettholde. Og det er ganske viktig at man både for å kunne ha en avgrenset tid hvor man er på jobb, men også for å kunne ha tid og ressurser til å ivareta de oppgavene som finnes i privatlivet. Mange lærere rapporterer også om at de får få tilbakemeldinger på arbeidet. Og det er nok grunnet i at mye av undervisningen foregår på egen hånd. Man er alene i klasserommet. Og det er vanskelig for en leder eller en annen kollega å gi tilbakemeldinger på arbeid de ikke ser. Og så er vi kommet til den utfordringen som peker seg ut i veldig stor grad, og det er trusler og vold på arbeidsplassen. En tredjedel av lærere i grunnskolen har vært utsatt for vold og trusler, slik Eirik her fortalte oss om. Og de fysiske skadene ved vold utøvd av barn, det er vanligvis ganske begrenset, men håndtering av barn som utagerer og er sinte, det kan være mentalt veldig belastende. Så en bra dag på jobb, det er et verktøy som skal hjelpe virksomheter til å skape et bedre arbeidsmiljø. Og det er spesialtilpasset ulike bransjer, nettopp fordi et slikt verktøy og slike tiltak må være basert på de behovene som finnes der ute. Verktøyet er basert på forskning og erfaring. Og ikke minst så styrker det lokale partssamarbeidet. Man går inn på nettsiden direkte eller via arbeidsmiljøportalen. Og da ser forsiden slik ut. Her kan man se de ulike bransjene som vi har utviklet verktøyet i. Og her ser dere at det finnes en egen side for grunnskolen og en annen for videregående skole. Vi lager altså verktøyet med kunnskap fra våre forskere om hvilke faktorer som er framtredende. Her er det ved Beate Mjåland, som er den personen vi har kontakt med på NOA, eller Nasjonal overvåkning av arbeidsmiljø og helse. Og så går vi videre og jobbskygger. Vi møter yrkesaktive her fra en ungdomsskole i Oslo. Det er bildet av en rektor på Årvoll ungdomsskole. Og det vi gjør da er at vi forhører oss om det stemmer det forskerne sier. Er det andre ting som er viktigere? Kjenner de igjen språkbruken? Og ikke minst, hvordan løser man utfordringene i arbeidslivet på skolene? Og så har vi råd fra forskere og gode eksempler fra dialogvirksomhetene. Og ved hjelp av det samspillet mellom forsker og representanter for skolen, så får vi et verktøy som er relevant og representativt for de som skal bruke det. Filmene vi lager, verktøyet består av små filmsnutter som visualiserer disse utfordringene. Disse filmene består av korte fiksjonsscener
som viser situasjoner på arbeidsplassen, som viser typiske situasjoner på arbeidsplassen. Og her kvalitetssikrer vi disse situasjonene ute i bransjen. Vi har intervjuer med ansatte og ledere i skolen. Hva opplever de i sitt arbeid, og ikke minst hvordan håndterer de disse utfordringene? Og så har vi forskere som kommer inn og sier noe om hvorfor det er en utfordring, hva kan det føre til hvis denne utfordringen forblir uadressert. Og også så kommer de også med råd om hva som er viktig når man skal løse utfordringen. Jeg tenkte at jeg skulle vise en av filmene, den som vedrører, som omhandler vold og trusler i skolen, slik at dere får et inntrykk av hvordan verktøyet er bygget opp. Han beit meg, og så bare begynte han å slå rundt seg. Nei, jeg blir helt satt ut igjen når sånne ting skjer. Ja, det er ikke første gangen jeg opplever det med en elev heller. Vold eller trusler er en utfordring som spesielt peker seg ut i grunnskolen. Lærere på 1. til 10. trinn har over 4 ganger så høy risiko for å bli utsatt for vold og trusler, sammenlignet med yrkesaktive ellers i samfunnet. Mange lærere i grunnskolen opplever at vold og trusler er noe som øker i både omfang og alvorlighetsgrad. Vi vet nå fra undersøkelser at ca. 1 av 3 lærere har opplevd vold og trusler på jobben. Jeg har opplevd en gang å bli tatt strupetak på av en elev. Jeg har ikke direkte blitt utsatt for vold, men jeg har sett kollegaer som har blitt utsatt for vold. Jeg har vært tett på situasjoner med både vold og trusler i min jobb. Vold eller trusler om vold omfatter ulike typer hendelser med ulik alvorlighetsgrad. Det kan dreie seg om slag, spark, dytting, lugging eller andre fysiske angrep som i ytterste konsekvens kan forårsake alvorlig skade. Vold og trusler er et problem det kan være vanskelig å håndtere for enkeltpersoner. Det er derfor veldig viktig at arbeidsgiver har prosedyrer og retningslinjer på plass, så sier jeg noe om hva lærere skal gjøre når de står i en sånn situasjon. I hvert fall i mitt tilfelle så følte jeg at jeg trengte noen å snakke med det om, og da var det ledelsen først og fremst som jeg går til, min nærmeste leder, og så var det rektor etterpå. Og så begynner det en prosess, i hvert fall for mitt vedkommende, det er hvorfor skjedde det? Det var liksom det viktigste å finne ut hvorfor skjedde det, for eleven hadde et kjempegodt forhold til. Det å ha samtalepartnere, det å ha noen å debrife med, det å være tett på når sånne ting skjer, det er opplevd svært viktig. Jeg opplevde også trusler i form av telefonoppringinger, og da er det veldig fint å ha noen å spare med, og alt fra kolleger til forebyggende politi til å på en måte snakke ut om hendelsene, da. Fysiske skader ved vold utøvd av barn er vanligvis begrenset. Men håndtering av barn som utøver vold kan ta uforholdsmessig stor oppmerksomhet i skolehverdagen og være svært mentalt belastende. Hvis det skjer et sted der det er barn til stede, så må vi jo prøve å få skjermet bort det barnet som utøver vold for å skåne andre elever. Og hvis det skjer bare med 2 eller 1 ansatt og et barn som utøver vold, så må man prøve å kanskje mer få beskyttet seg selv. Da. Forebyggende arbeid, så snakker vi om det foregår hver dag, hvert sekund, hele tiden. Når vi går inn i et klasserom, så har vi planlagt for både faglig og sosial læring. Det vil jo da si at du har jobbet mye med relasjoner, for det handler om relasjoner. Så det forebyggende arbeidet vårt handler mye om det å bygge opplevelser sammen med både ansatte og elevene. Og vi snakker en del om det å fylle på kontoen. Dess mer opplevelser vi har, relasjoner vi har til den enkelte elev, dess lettere er det å korrigere adferd, korrigere og veilede. Vi har diskutert oss frem til at det er viktig at vi får kompetanseheving, og kompetanseheving her, det handler jo om hvordan vi skal forstå disse barna, og at vi har planer for hvordan vi skal både forstå og håndtere de situasjonene som vi nå kjenner til at vi møter i en skolehverdag. Det vi vet fra forskning er at når man står i en situasjon med konflikter eller vold og trusler eller andre type angrep på ens personlige integritet, så er det viktig at
man får støtte og hjelp fra andre. Det er veldig vanskelig å håndtere disse sakene helt på egen hånd, men hvis man opplever at kolleger eller ledere stiller opp og tar tak i situasjonen, så vil det gjøre det lettere å komme tilbake til en normal situasjon. Jeg må komme med en liten korreksjon. Dette var ikke Årvoll ungdomsskole, men Apaløkka ungdomsskole i Oslo. Den andre skolen vi var inne i, og som var vår dialogvirksomhet, det var Kragerø skole, som har klasse fra 1. til 10. trinn. Men når man nå bruker verktøy, det som er viktig, det aller viktigste er at man setter av tid og diskuterer hvilke utfordringer har vi hos oss. Tankene er at disse filmene skal være en inspirasjon eller en teaser til å komme i gang med diskusjonene. Forberedelser kan det være lurt å gjøre på egen hånd. Disse filmene kan ses på mobil. Og etter å ha sett filmene på egen hånd, så anbefaler vi at man ser filmene sammen på et statusmøte. Og da kan man bruke et møte som allerede eksisterer, personalmøte eller et morgenmøte, litt avhengig av hva som finnes på de enkelte skolene. Men vi anbefaler å bruke allerede eksisterende møter, også for å spare tid. Et slikt statusmøte tar fra 1,5 til 2 timer. Det er mulig å bestille plansjer, som kan være en idé å bruke for å notere ned i forhold til hvilke utfordringer er det som finnes hos oss. Det er også mulig å laste ned disse plansjene digitalt. Etter en tid så anbefaler vi at man setter i gang et tiltaksmøte. Det er et poeng å skille et statusmøte og et tiltaksmøte, fordi det er veldig lett når man skal jobbe med arbeidsmiljø å hoppe på tiltakene før man er blitt enige om hvilke utfordringer som finnes akkurat hos oss. Denne prosessen ønsker vi, eller er det faktisk egentlig en forutsetning for å lykkes, at den drives av prosessveiledere som er ledere, tillitsvalgte og verneombud i fellesskap. Opplegget er veldig fleksibelt. Dere bestemmer hvordan dere deler dere opp, enten hele gjengen på arbeidsplassen eller i mindre grupper. Det er også mulig å ta for seg en utfordring om gangen. Vi lager 5 filmer, og det er basert på de 5 viktigste eller mest framtredende utfordringene i bransjen. Så er det også viktig at man i etterkant av et tiltaksmøte lager en handlingsplan. Som jeg sa tidligere, så er arbeidsmiljøarbeid ikke quick fix. Det er noe som må integreres i den daglige virksomheten. De prosessansvarlige, de lager denne handlingsplanen basert på de innspillene som kommer på statusmøte og på tiltaksmøte. Og vi anbefaler også at dere følger opp og evaluerer tiltakene etter en viss tid. Men dette er altså verktøyet som skal kunne hjelpe dere til å skape et bedre arbeidsmiljø. Slik ser disse plansjene ut, hvor det er satt av et kakestykke til hver utfordring, og det er en plansje for tiltaksmøte og en annen plansje for en for statusmøte og en for tiltaksmøte. Og vi anbefaler at man forsøker å få alle til å være aktive i dette arbeidet. Og sånn sett så kan det være smart med mindre grupper, men det er helt avhengig av arbeidsplassen. Og som jeg sa tidligere, så er det nå mulig å bestille disse plansjene digitalt, slik at man kan laste de ned og printe de ut. Det jeg har lyst til å minne om avslutningsvis, det er hvor viktig det er at man jobber basert på de behovene som finnes akkurat på deres arbeidsplass. Og sånn sett så kan det godt hende at når man ser filmene, så ser man forhold hvor man egentlig jobber ganske godt. Men det er også viktig å få fram og kanskje påpeke ganske tydelig at det finnes da et bevaringspunkt eller flere. Og dette er et område hvor vi jobber godt. Så er det klart at, igjen, som jeg sa tidligere, man må jobbe kunnskapsbasert. Man må iverksette de tiltakene som man vet virker, og som forskning viser virker. Å
Og så kommer man ikke unna dette med den systematiske implementeringen. Dette må det jobbes med systematisk. Jeg hadde behov for å understreke de tre tingene, for det er kanskje noe av det viktigste i arbeidsmiljøarbeid. Nå har vi gitt et overblikk over forskningen på vold og trusler i skolen, og vi har presentert verktøyet En bra dag på jobb, som kan hjelpe til med å løse utfordringer i arbeidsmiljøet som vold og trusler. Og vi håper at de skolene som ikke har tatt i bruk En bra dag på jobb, det er mange som har gjort det, men at de også vil vurdere dette, og det er bare å ta kontakt med oss dersom dere har spørsmål rundt dette. Vi takker for oss denne formiddagen, og takk for at dere var med oss. Følg med på STAMIs nettsider og STAMIs nyhetsbrev. Få mer informasjon om flere webinarer, og ny forskning fra oss kommer. Vi håper dere har en fin dag videre. Tusen takk.